Den såkalte romkvinnesaken ble altså da sendt i Dagsrevyen 12.1.2013. Fokus for reportasjen, eller problemstillingen om du vil, var om er det riktig at romfolks tradisjonelle livsform, eller det som ble presentert som deres tradisjonelle livsform, og måte å skaffe familien inntekt på, skal dømmes som menneskehandel av storsamfunnet. Case som skulle illustrere denne problemstillingen, det var en rumensk romkvinne som da har blitt dømt for menneskehandel. Og slik som reportasjen presenterte det, så var det etter å ha reist rundt i Europa og solgt smykker sammen med barna sine. Det er en lang reportasje, den varer 10 minutter, og den stiller kvinnen i et meget sympatisk lys. Det er umulig å ikke på en måte ta hennes side, sånn som man ser henne fremstå i denne reportasjen. Hun er et offer som har blitt skilt fra sine barn og er blitt urettmessig dømt av det norske rettssystemet, slik reportasjen fremstiller saken. Etter etterkant av reportasjen så dukket det opp kritikk, blant annet formulert av Jon Hustad i Dag og Tid og Ellen Ørjasæter i hennes blogg, og også av statsadvokat Rudolf Kristoffersen. De påpekte at reportasjen unnlater å fortelle at hovedpersonen i reportasjen, altså denne kvinnen, er dømt for medvirkning til tvangsekteskap og voldtekt på sin egen datter. I tillegg påpekes det at en rekke andre vesentlige opplysninger er mangelfulle eller fraværende. NRK kritiseres også for at fornærmede i saken blir identifisert. Kritikken øker i omfang når deler av en NRK-logg lekkes til pressen. Utdrag fra Dagsrevy-loggen, skrevet etter reportasjen, ble publisert i blant annet journalistenes fagblad, Journalisten. Der heter det: «Bra magasindel, veldig godt jobbet av Runar Jørstad om menneskehandel. Vi gikk noen runder på om vi burde ha fortalt at hun også er dømt til medvirkning til voldtekt av sin den gang 11 år gamle datter. Vi endte med å la det være fordi det ville komplisere saken, og fordi det var forhold tilbake til 2008.» Dette er altså en lekkasje, det er ikke en offentlig uttalelse fra NRK, men den ble trykt blant annet til Journalisten. Verken reporter som lagde reportasjen eller vaktsjef har ønsket å kommentere saken offentlig. NRK sentralt derimot har beklaget.